gehen, verdammt! Scheiße! Eine Ihrer Soldaten! Wann ist kalt, Cesco? Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret? Det er et våpen. Mamma. Ja, monsteret er et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette er en makt vi ikke kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! La den slippe unna. In dem Laster!
weiter!